Elise er en person som elsker alle de fire årstidene og har forskjellige aktiviteter hun liker å gjøre gjennom året, våren. I vår begynte Elise å tilbringe mer tid ute i naturen. Om våren liker hun å gå turer i parken. Der kan hun se blomstene og høre fuglene synge. I morges tok hun en kopp kaffe ute på verandaen og hørte på fuglesangen. Om morgenen om våren er luften frisk, og Elise føler seg alltid energisk når hun starter dagen med en tur. I morgen planlegger hun å plante blomster i hagen. Sommeren. Elise har mange planer for neste sommer. Om sommeren liker hun å dra til stranden, bade i sjøen og sole seg. Hun nyter de varme dagene og de lange, lyse kveldene. I sommer skal hun også reise til en liten by ved kysten for å slappe av. Om morgenen står hun ofte tidlig opp for å gå en tur langs stranden før det blir for varmt. I sommer skal hun på en campingtur som hun har gledet seg til i lang tid. Høsten. Elise ser frem til å gå turer i skogen i høst. Om høsten skifter bladene farge til rød, gul og oransje. Om høsten liker hun å plukke epler og lage eplekake. I høst planlegger hun også å dra på fjelltur for å nyte den friske høstluften. Om morgenen om høsten føler hun seg ofte mer reflektert og rolig, og hun liker å sitte inne med en god bok. Hun skal besøke et lite marked for å kjøpe ferske grønnsaker til middag. Vinteren. I vinter gleder Elise seg til å stå på ski. Om vinteren elsker hun å gå på ski i fjellet og lage snøengler når hun er ute med barnet. Hun planlegger også å dra på hyttetur med venner i vinter. Da hun i forrige vinter våknet til den første snøen, gikk hun en liten tur for å nyte den friske, kalde luften. Om morgenen om vinteren liker Elise å kose seg inne med en varm drikk før hun går ut.